5, 4, 3, 2, 1, 0. Jeg hjelper de å henge opp pynt, så jeg gjør ikke så veldig mye. Jeg hjelper til med å lage ting og dekke på bordet. Ikke jeg. Jeg har ikke så mye å hjelpe opp på jul. Jeg bare kreier meg. Jeg må liksom hjelpe til med alt, liksom. Mamma sier, Nora, kan du hjelpe meg med, kan du hjelpe meg med en tatt? Nora, kan du ta brillene mine? Kan du ta tøflene mine? Jeg hjelper til med faktisk ingenting. Mamma og pappa spør meg ikke. Det er de som har feiget, det er ikke meg.